Yes, thank you very much. Jean som tar bort ting jeg ikke trenger på hoppene. Så Jean, den trenger vi ikke. Vi kan ta med den. Kjem du? I'm jamming. I'm jamming. Skal vi se. Det er den vi skal ned hit. Okay. Er det noen greier her da? Nei, det var... Nei. Åh, der er mye skeletons. Oi. Åh. Jeg fant en helmet. Potion of regeneration igjen, ja. Ok. Skal du ha den da? Da er det okay. Begge en der. Ok, takk. Sånn. Det var ikke noe mer her. Nei. Nei. Hva er det for noe? Skal vi ta flikken? Ja. Ah, det var bare lys. Nei. Nei. Oh. Secret door. Secret door. Nå skal vi finne gull. Ok. Oi, hva er det for noe? Kanskje vi skal stoppe den til. Vi må stoppe pressure. Der, pressure plate. Shit. Shit. det skulle vi kanskje ikke ha gjort. Jo, vi måtte nok gjort uansett, tror jeg. Oh my god. Shit. Vi kommer til å dø så mange ganger at vi ikke aner det. Oh my god. Fy søren. Jeg er glad vi ikke tok på hard. Hva er det står? Skeletons king, wake up. You have victors. Jeg kan ikke slåss imens jeg leser. Oh my god, pass deg. What? I was not sleeping. I was okay. Kill them all. Ok, så de er ute etter å drepe oss. You don't say, liksom. Dør du, Mikael? Oh my god, I'm dying. Neida. Skeleton, faen. Det er slik at jeg mistet bare et halvt liv gjennom hele den greia, tror jeg. Nei, seier. Ja, jeg har fullt liv nå, men jeg hadde et halvt liv, så. Nei, jeg hadde bare mistet et halvt liv. Ok. Gud av meg, det var mye skjedde der. Jeg fikk mye støff. Ja, jo. Jeg trenger ingenting da, for jeg har bedre armor. Den der er bedre, er det ikke det? 3 armor, 5 armor. Nei, da hadde jeg en bra en. Ja, du får det samme buen. Du får akkurat samme bue av alle tre. For jeg fikk akkurat samme bue nå. Nei, jeg fikk ikke samme bue. 6. Mm. Nå fikk jeg et bedre sverd. Sharpness 2, Bane of Arthropods 1, Smite 1, Unbreaking X. Oi, jeg ødela en redstone ting. Shit! Det er en skeletor der inne. Nå er det to av... What? Jeg fikk en ekstra av sverdet. Jeg fikk også et ekstra sverd. Nei, jeg fikk akkurat av det samme sverdet. Men du, har du en chestplate? Skjær. Ta den. Der. Akkurat samme sverdet. Derp. Nei, nå mistet jeg bootsen min. Men jeg ga deg en sånn chestplate. Ja. Ok. Jeg sjekker hva som er her inne. Ok, du ser! Jeg skatt. Ja. Hva er det på med nå? Nei, jeg skatt. Det var ingenting på andre siden. Ingenting? Nei, det var ingenting her. Virkelig? Jo, her. Jo. Wow! Spider! Spider! Nei. Nei. Nå er vi poison, altså. Nå ser vi bare svart, nesten. For det var sånn, ja. Du! Her, Gunnar. Wow! Jeg er skvatt. Nei. Han er diamond sverd. Oh nei, han droppet det ikke. Du fikk ingenting, du. Nei, jeg gjorde ikke det, nei. Gud. Men du, hva er det beste sverdet du har nå? Jeg har... mange damage tar det? 4. Ja, da kan du få en som tar 6 pluss 8, 12. Skjønte ikke helt det, men det var mye bedre enn det du har, hvertfall. Takk. Her er en chest til. Her fant jeg... boots. Det har ikke du, så det kan du få. Mikael? Ja. Hvor er du, Mikael? Hvor er du da? Her gikk det. Mikael, hvor gikk du? Og der er du. Ta de her. Fikk du boots. Takk. Ikke mer her, ok. Hva er din her da? Ok, din skal vi vente litt med, tror jeg. Oi. Der fikk jeg mye bra. Ble det bare svart for meg nå? Så svart rundt meg? Var du på høysene? Jeg har to av samme boots. Jeg fikk en boots til. Det er så mye sverd og sånt. Ja. For jeg svarte rundt det, har du sagt. Blindness. Ja, nå gikk det over. Det var ingen der. Oi, hva er det for noe? Wow. Oi. Kan vi... Jeg vet da, jeg tror ikke vi skal ødelegge det. For helt ærlig.
Men gå tilbake. Da fikk jeg sånn blindness igjen. Ja, jeg fikk det. Ja. Hva var det for noe? Det var en annen ting vi kunne gå inn her i plass. Åja. Oh, ikke her. Det er ekkelt å se. Ja, det var det. Nei, ikke da. Ja, men du, her kom vi i sted, var det ikke det? Hva? Sikkert? Ja, nei, men jeg tror det. Ja, det var det. Ok. Men da kan vi åpne her, da. Hvor er her? Åja. Oi, oi, ta den ned. Er det her vi skal gå? Oi! Vent, hva er det for noe? Wow, look at that chest. Damn. Armor 3, Potion of Generation. Jeg har 3 potion av... Nei, 1 potion of healing, og 2 av regeneration. Ja, det er jeg også. Du kan ta inn der Buddha der også, for jeg har... Men nå fikk jeg et side da, som er ja, samme som du har gitt meg. Ja, men det er bare en bolle. Nå skal vi ta med en greie her. Hode? Jeg vet ikke om man kan ta det med, for helt enig. Jeg vet ikke om man liksom... Nei, vi tar ikke det. Nei. Jeg tror ikke det er meningen. Nå begynner jeg å gå tom for matet. Jeg er tom for matet. Er du tom for mat, sånn? Helt tom for mat. Skal du ha stikk? Jeg trenger ikke akkurat helt inn, men... Ok. Da går vi videre. Ja. Come on, we going. Hvor er vi skal nå? Det er nok denne veien her, tenker jeg. Her er en chest. Nei, vent. Leggings, fant jeg. Og så er det portion of healing. Ta den, du. Ok. Du har ikke leggings, så du tar den. Men, skal vi gå... Ja, den veien her er det. Ok, så vi må nok gå her, da. For det var nok den eneste veien. Ok. Var det ikke det? Jo. Åh! King says darkness will be consumed. Ok. Her sånn så er det nemlig en maze, etter hva jeg har forstått. Au! Wow! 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 Hva er det? Ja, snart du. Jeg må spise. Ok, hvor skal vi gå? Ok, jeg går denne veien her sånn, du går den andre veien, så må vi prøve å finne utgangen. Ja, jeg vil sikkert finne tilbake til hverandre. Ja, vi må bare lete. Rett og slett. This was very hard to see. What the fuck? What the fuck? Jeg datt ned! What the fuck is that? Nei, jeg døde. Nei! Nei! Jeg ble skutt etter... Åh, jeg spawnet med alt samme! Nei! Åh, fy søren, dette var skummelt. Hva slid var det der? Jeg vet ikke, men det hørte ut som om det var noe som ble voldtatt veldig hardt. Ja. Au. Nå ble jeg skutt på... Au! Du er rett datt med meg, jo. Au! Nå døde jeg igjen, du. Nei, jeg datt ned, og... Du spawnet med alt samme, da. Åh! Jeg så utgangen. Plutselig. Hva gjør det? I'm behind ya. Åh! Det er en Enderman der. Ta han! Nei! Hva er det du driver med? Ok. Tok han, jeg. Ja. Hvor er du igjen? Jeg tror jeg så utgangen av en her. Jeg så den akkurat i sted også, men før jeg ble blindness. Jeg fant den! Ok. I found it! Åh, jeg er bak deg. Åh, god, jeg er skott. Ok. Det var ekkel maze. Boss fight Skeleton King. Åh, hørte du lyden da? Oh my god. Åh, fy søren. Det er noe av det ekleste jeg har hørt, altså. Ja, fy faen. Boss fight Skeleton King, press button under 90. Skeleton King, abilities, minions. Ok, så den slipper ut masse hjelper eller noe sånt enda. Jeg tror jeg forstod. I found a chest. Åh, da kommer det minion. Au! Wow! Jeg ble skutt langt tilbake. Wow! Ja, man ble skutt sånn drit langt tilbake. Wow, what? I'm dying! Diamond? Oh my god. Er det diamond boots, sa det da? I'm dying! Neida. Vi tar den. Så jævlig mye han skulle tåle da. Wow! I died. Åh, karsken, det kommer jeg også til å gjøre. Ok, buetid. Går den igjen? Han er bak deg. Åh, der da. Han glitcha i gulvet. Åja. Er det det her som er bossen da? Åh, yes, han er inne i spillet også. Hvor mye han tåler det? Ja. Han gjorde det. Da får vi vel en disk av han der, jo, ikke det? Jo. Men oh my god, hvor mye han tåler det? Åh, herregud. Åh, der. Wow! Fikk du mye støff? Fikk han? Ja. Jeg fikk en sopp. Jeg tror det.
sopp. What?